Oj jävlar. Der går den der. Det må ha kjørt ut ned, vet du. Nå kommer det to etter hverandre, tror jeg. 190. Vil den i hvert fall ikke ødelegge bilen sin. Nå bryter jeg nå. Don't. What?
Har ikke brytet den da? Der kommer den der MK1. Hoppet der. Hvordan bil var dette? Han har vært i brødskap da. Kjeder seg bort på haugen der. All right.
Jævlig fort, den kommer! Det var litt! Nå kommer den. Nå kommer Jan Egger. Det er kjekt, da! Jævlig, ja! Nå kommer den. Den er fort. Helvete! Det må være Ronny! Yeah.
Oi, på søndag står han. Kommer fløyta. Ja, det et eller annet sånt nå. Nei, Lars Rune. Det var faktisk kommet seg videre. Oi. Du kommer nå. Det var liksom å få den opp, og så var det å springe og sette av seg bunnen.
faen. Det er Lasse der. Ja, ja.